pleier å gi, da. Ja. Hva er det, altså? Endelig på min godsikt. Ja. Gammel? Ja, ikke godt å si, men det var i hvert fall et funn her. Penisring? Det er en penisring, en sånn ovale type. Ja. Det er spennende. Det er spennende. Vi ser det resten av hvor finner du. Det var jo spennende. Ja. Moro.